kjære venner, det jammen ikke ofte at stortingspolitikere starter en kronerulling. Ta godt imot Anette Trettebergstuen. Det er sinnssykt deilig å se at det er så mange av dere som har tatt turen hit i dag for å si at nok er nok. For et knapt et år siden så var vi på Operataket og feiret den nye ekteskapsloven. I dag så er operaen scene for en gresk tragedie i det Fritt Ord gir prisen sin til Nina Karin Monsen. Vi er nødt til å protestere og si at nok er nok, og derfor er vi her i dag. Nina Karin Monsen er ikke et nytt fenomen for oss. Vi har hørt og vi har kjent til Nina Karin Monsen lenge. Tro meg, vi har hørt ytringene hennes lenge. Vi har hørt at hun har kalt oss mindreverdige, at hun har trakassert barna våre lenge. Da Nina Karin Monsen holdt appell utenfor Stortinget i juni i fjor, så var det ingen av oss som demonstrerte mot henne. Det er fordi at vi mener at Nina Karin Monsen skal få lov til å mene det hun mener, og si det hun mener. Ingen skal beskylde oss for å prøve å kneble Nina Karin Monsens ytringsfrihet. Men noen må snart si at nok er nok. Vi er samlet her i dag for å protestere. Og vi er samlet her for å protestere mot at de ytringene og de meningene Nina Karin Monsen forfekter, at de får merkelappen uredd og gjennomreflektert. Nina Karin Monsens ytringer og meninger er alt annet enn uredde og gjennomreflekterte. Hadde Nina Karin Monsen vært uredd, så hadde hun møtt oss til saklig debatt. Det ville hun ikke. Hadde Nina Karin Monsen vært gjennomreflektert, så hadde hun argumentert for synspunktene sine med folkeskikken i behold. Det gjør hun ikke. Nina Karin Monsen er ingen ambassadør for det frie ordet, for ytringsfriheten og for den frie debatten. Hun er en ambassadør for hets og for påstander som ikke er begrunnet med vitenskapen. Ingenting annet. Hennes debattform og hennes meninger er alt annet enn prisverdig. Jeg forstår utrolig godt at Kim Friele føler seg tråkket på når Nina Karin Monsen mottar prisen Kim Friele mottok den gangen. Og da jeg og min kollega André Dahl hørte at Kim hadde lyst til å gi prisen tilbake til Fritt Ord, ja, så støtter vi henne i det. Vi fikk med oss LLH og startet en kronerullingsaksjon på Facebook. Den kronerullingsaksjonen går fortsatt. Vi skal gi Kim Friele penger så hun kan betale tilbake hele prisen til Fritt Ord. Alle dere som er her i dag, som har møtt opp for å protestere og si at nok er nok, dere bør også gå inn på Facebook, melde dere inn i gruppa, gi et bidrag, stort eller smått, alle måneder drar, og også på den måten si at nok er nok. Dere kjenner jo kanskje fra Dagbladet som det handikappede barnet med lesbisk mor. Gi en stor applaus til Sofie Frøysa. Hei. Mitt navn er Sofie Frøysa. Jeg er 20 år, og jeg har på en måte blitt et slags talerør for barna i denne saken. Et gyps fra fortiden. Dette er hvordan min mor beskriver Nina Karin Monsen og hennes ytringer. Jeg synes det er veldig beskrivende. Da jeg så overskriften i Dagbladet, lesbiske for handikappede barn, så var reaksjonen delt. På den ene siden så lo jeg. Ja, ærlig talt, jeg spurte mamma, er dette alvorlig ment? Men på den andre siden så ble jeg sjokkert og rystet. Tenk å gå ut mot forsvarsløse barn på den måten. Det er nettopp derfor jeg står her i dag. Slik at et av disse barna får komme til ordet. Jeg husker
hvordan det var da jeg var liten. Da vi så på debattprogram på TV, der politikere og profilerte mennesker diskuterte homofile og deres eventuelle foreldrerolle. Jeg husker enkelte hevdet at barn vil ta skade av det dersom de vokser opp med homofile foreldre. At man blir mobbet, og at man ikke skal utsette barn for en sånn oppvekst. Og jeg husker jeg var veldig forvirra. Jeg så med store, tomme øyne mot mamma og sa, ja, men dette er jo oss. Det er jo meg. Men det stemmer jo ikke. Jeg kjenner meg ikke igjen. For nei, jeg beklager å ødelegge teorien til Nina Karin Aasen. Jeg har ikke blitt mobbet. Og jeg har hatt det helt fint. Og vi slipper handicap-parkering. Så var det denne prisen da, fritt ord. Jeg må innrømme at jeg har fått veldig avsmak på selve ordet ytringsfrihet den siste tiden. Men jeg tenker som sa at det største alvoret, det ligger ikke i selve ytringene til Nina Karin Aasen. Fordi vi vet at det finnes mange der ute med grumsete holdninger. Vi vet at det er mange som har fordommer mot homofile. Nei, jeg synes at alvoret ligger i at hun får en pris for det hun sier. Vi er fullt klar over at selv om kjønnssentral ekteskapslov har blitt vedtatt, så er det mange der ute som har noe imot oss. Men for å sette det hele på spissen, hun får en pokal for rasisme. Og det er der alvoret ligger. Komiteen legitimerer for hatkampanje, og da tenker jeg høyt, hvorfor har ikke Vigrids Tore Tvedt fått ærespris? Da Kim Friele fikk prisen var det et løft, ja det var en seier for homofiles rettigheter, men ved å gi prisen til Monsen så går vi 100 skritt tilbake. Til slutt så vil jeg avslutte med det essensielle spørsmålet, hva er en god forelder? Slik jeg ser det, så trenger barn kjærlighet, omsorg og gode, trygge rollemodeller. Og det kan homofile klare like godt som heterofile. Takk for meg.